Trømmen, ja. Kom igjen, Elva. Kom igjen, Elva. Altså, flink. Altså, flink. Ja, kom igjen, da. Det er litt kaldt, ja, men. Det går bra, vet du. Greit, han har på seg flyttevest. Flink! Åh, oh, kaldt, ja. Jeg rister da. Da er Irene sin tur. Skal du ikke svømme over? Nei. Hva med telefonen min, da? Ja, skyld på deg, du. Jeg skyld på deg, du.